vi til Mølen, både til folkefest og gudstjeneste. Og dette helt magisk. Det nesten som å, jeg føler meg på vei til liksom Nidaros i en pilgrimsstrøm. Nå skal vi, vi pilgrimer på vei til Mølen for å markere Olav Haraldssons viktige slag for å faktisk bli konge i Norge. Og hvorfor er Riksantikvaren her? Fordi at vi veldig stolt av vår historie. Mølen et fantastisk sted med sine magiske gravrøser fra bronsealder. Og jeg veldig stolt for å kunne være med på dette jubileet og markere et veldig viktig punkt i Norges historie. Hva det du skal si, for du skal jo snart på scenen? Jeg skal si litt om betydningen av slaget og betydningen av Hellig Olav i Norge for vår tid, for vår kristendom, for vår nasjonsdannelse. Det mitt poeng.